Vi viste en fellingsreaksjon mellom blynitrat og kaliumjodid. Ja. På 100 ml vann så trenger vi 0,3 gram. Ja, men ikke mye. Nei, det er lite hvis jeg skal til. Prøv det. Det har du. Det har du. Og så veier jeg inn kaliumjodiden. Her da. Og så løser jeg dette her i den. Der har vi det. Yes. Hvis vi løser det først, så slår vi disse sammen. Ja. Varmer det opp til mellom 60 og 70 grader. Ja. For å få den reaksjonen til å gå, så setter jeg til noen få dråper 1 molar saltsyre. Ja. Slå de sammen, skulle du se en kul reaksjon. Og så 1, 2, 3, 4, der. Sånn. Ja, den var fint, ja. Ja, se noe som skjer. Hvis du setter den på platen, så varmer den opp til mellom 60 og 70 grader. Ja. Nå, da vil fargen nesten forsvinne. Jeg tror vi gir oss det. Ja. Nå skal den avkjøle til romtemperatur, så rett og slett vi får ta oss en liten kaffetår. Ja. Jeg lurer på hvordan det har gått. Ja, det er jeg også spent på. Se her. Nei, se her. Wow, wow, wow. Se her. Kult. Hva ser det ut som? Det ser ut som gull. Yes, gullflak. Ja.